Nei, KVS var veldig bra. De 2 første årene, vil jeg si. Det hadde masse gode venner. Venner for livet, som jeg har fått. Og det siste året så ble det jo covid. Man ble innestengt på rommene sine. Og måtte hele tiden teste seg for covid hvis man ble syk. Og det var tredje året ditt da? Det var tredje året. Og da hadde jeg jo jeg ble jo syk. Og så kommer de inn med sånn gul drakt og bare full pakka, ikke sant? Fordi det var jo livsfarlig. Ja. Så tester meg, og så går de ut, og så får jeg aldri prøvesvaret tilbake. Og så tar det 5 dager, 10 dager, og så tar det 15 dager. Og så får jeg aldri svar. Du er kun inne på det rommet? Kun inne på det rommet. Og da er du på rommet ditt, eller er det et annet rom? Det er mitt rom. Hvor mange kvadratmeter er det liksom? Jeg vet ikke, det var ikke stort altså. Kanskje 12? Det var med bad. Nei, det var blytungt. Jeg spilte mye FIFA. Det var det gikk til. Klarte du da å connecte med noen på FIFA eller på Facebook? Eller hvor de jeg connecta med var når jeg så ut av vinduet, og så snakket med folk. For jeg kunne snakke med andre som også så ut av vinduet, og det var liksom der man kunne møte folk. Vi kunne ikke møtes i gangen, eller gå ut. Jeg fikk liksom streng beskjed, du kan ikke gå ut. Og så jeg begynte å hallusinere etter hvert. Begynte å se ting, og ja, mye forskjellig. Ja, hva tror du har gjort? Hva er det liksom? Var dette dag 10 liksom? Eller dette var var dag 10, ja. Ish, dag 11. Som ting begynte... Først legget jeg hele tiden. Ting begynte å... Ja, jeg begynte å glemme ting. Og så plutselig så, når jeg satt og spilte FIFA, så begynte TV-en å bevege seg. Som gjør at det ble vanskelig å spille, da. Ja. Jeg begynte å tape. Slapp av da, TV! Ja, jeg begynte å tape. Ja. Jeg var sånn, ok, jeg må bare skru av. For jeg ble svimmel av de greiene her. Ja. Og så ringer jeg. Det var det første du sa, liksom at problemet med at TV begynte å bevege seg var at det var vanskelig å spille. Ja. Det var gøy å spille, ja. Ja, det var jo det som jeg tenkte. Jeg tenkte ikke det var så ille. Og så ringer jeg jo internatsjef og sier sånn, jeg må ut, jeg klarer ikke mer. Og han bare, ok, gå ut på kvelden, så kan du gå deg en tur. Og når jeg gikk ut, så jeg husker at jeg gikk ut, og jeg husker en plass jeg var, og så plutselig var jeg tilbake på rommet. Jeg husker ikke resten. Men du tror ikke det er noe med at du var syk og hadde covid? Eller tror du det er Nei, for jeg hadde ikke covid. Jeg fikk svar til slutt, og at jeg ikke hadde covid. Så jeg tror det var bare at når man er stuck en plass, og jeg hadde lukket alt i gardinen, så det var alltid mørkt, og hadde bare LED-lys som var rødt. Wow. Så du gjorde ting som kanskje ikke var det beste liksom, det også, for hjernen? Liksom. Det er ikke bare... Det er nok litt min skyld også, tror jeg. Ja, men du visste sikkert ikke heller. Så. Nei. Og i den perioden så begynte jeg å komme mye løgntanker fra tidligere. Sånn... Året før bodde jeg med 5 andre gutter, der vi hele tiden tullet og kødda med hverandre, kommenterte hverandres utseende, og hele tiden dissa hverandre, egentlig. Begynte å kalle hverandre feit og stygg, og tennene dine er liksom overalt, og... Ser jo ikke tennene dine i gang. Ja. Mye sånne stygge ting, som vi lo av og hadde gøy av på den tida. Og så plutselig, når jeg er på rommet, så begynner jeg å tenke på, og begynner å tro på disse løgnene, om at jeg er feit. Men jeg er jo ikke feit, jeg er jo ganske så spinkel. Så det var liksom... Men det hadde jeg bare fått trøkket i hodet hele veien. Du er så feit. Og så begynner jeg å tro på det, og begynner å tenke, kroppen min er ikke bra nok. Og ble jo bare rett og slett gal. Begynte å tenke sånn, jeg er venneløs, jeg har ikke venner. Fordi det var jo sånne ting som jeg hadde gått gjennom, du har ikke venner, du suger, liksom. Og så begynner man å tro på alt dette her. Og hva tror du gjør at du tror på det, liksom? Ja, nei, jeg vet ikke, ass. For da sitter du der, og så man bare... sitter jo bare i sine egne tanker, da. Ja. Det er ingen å snakke med. Bare sitter der. Ja, er det ikke, for jeg snakket med kona mi også litt, når du bare tenker, så går det ikke et sted. Men det bare blir kanskje verre, men hvis du får snakke ut ting, så kan du lande det på en måte, men som du sier da, kanskje når du bare tenker, så bare kommer en ny tanke som er enda verre. Det er jo en sånn der syk statistikk om at jeg tror hver dag så tenker vi sånn 60 000 tanker eller noe, og 85% av de tankene er negative. Jeg tror det er en eller annen statistikk som tilsier det. Og da være på et rom helt alene i 16 dager. Ja. Da bikker det sikkert 85% også av negative tanker. Ja, det var helt vilt. Men hva førte det her til, liksom? Jeg endte jo opp i en ganske brutal depresjon, og var jo veldig deprimert, og jeg ville jo ikke si dette til noen heller. Ja, for når du kom ut, så bare latet du som ingenting. Ja,
Så når jeg kom ut, så var jeg bare happy. Og smilte. Ja, for det er da det sånne spørsmål vårt kom opp her, som vi snakket om, og liksom, er det lettere å fake, liksom? Jeg var jo kjent for å alltid være fornøyd, og kødde hele tiden, ha det gøy. For det er en morsom type, liksom. Helt ok. Ja, men ikke sant at altså, sånn, Ja. med svare raske kommentarer og men opplevde du da at det var ikke liksom bare i eller i de 15 dagene at du følte deg deprimert, men det var etter du kom ut også, at du kjente det? Ja, det gikk lenge. I 1,5 år eller noe sånt. I ettertid. Og du sa ingenting før? Men jeg snakket ikke med folk før jeg hadde tatt DTS. Disippeltreningsskole her på Grimerud. Og det var da det kom. Jeg begynte å snakke om det. Og det er 1,5 år etter? Ja, det blir vel det. Nesten cirka. Ja, ish. Men det fortsatte også etter DTS-en. Riktig. Så For det ble bare egentlig en start på ja, noe. det var en start av en prosess på, hva skal man kalle det, healing. En indre healing, som man kan kalle Det høres det. veldig sånn New Age. New Age. Ja. Ja, det er akkurat det jeg tenkte. Hjelp. Ja, men det er jo ordet, da. Men, ja. Men en prosess da, i hvert fall, for å bli bedre. Og men ja, bare mye syke tanker, og var liksom på KVS da. Når jeg satt på rommet der, så var jeg sånn, skal jeg ta livet mitt, liksom? Begynte å bli suicidal. Tenker jeg, jeg orker ikke å leve mer. Hele tiden være falsk. Vil ikke si noe til noen om det. Jeg tror folk kunne se at jeg var deprimert. Litt liksom, noe der. Men jeg prøvde jo alt mulig for at folk ikke skulle se det. Ja, hva da, tenker du? Nei, latter. Smile hele tiden. Komme med kommentarer. Og bare være gøy. Være den jeg var kjent for. Og ikke tørre å vise en svak side av meg selv. Men tror du liksom at du hadde en sånn klasseklovn-karakter, på en måte? Ja. Ja, for du likte det før, på en måte også, eller egentlig det var litt deg, men så nå ble det liksom, det er en ny side av deg som blir på en måte gjemt bort. Ja, jeg har hatt det godt hele livet, så dette var jo noe helt nytt som jeg aldri har opplevd. Ha det tungt, liksom, det var liksom noe nytt. Hvordan skal man snakke om det? Og hvis jeg snakker om det, så tenkte jeg sånn, jeg taper hvis jeg begynner å dele om følelsene mine til noen andre. Og jeg hadde jo gode kamerater som jeg egentlig kunne snakke med. Men jeg bare tørte ikke. Jeg tenkte, det blir for dumt. Men så for deg da, etter du liksom, altså... Jeg faket det på en måte, eller i hvert fall... Ja, jeg faket det jo lenger da. Og kom jo også her på Grimerud og følte meg jo deprimert. Og jeg synes det var blytungt de første 2 ukene her. Selv om jeg hadde følt at jeg hadde en type gjennombrudd. Jeg følte jeg hadde fått oppleve Guds kjærlighet første kvelden på Grimerud her. Så følte jeg at jeg hadde hørt Guds stemme og fått sett bilder og mye forskjellig om Gud elsker meg. Og fått kjenne en følelse som jeg aldri har kjent før. Og da var det ingen andre følelser enn kun det å føle seg elsket. Så det var jo en magisk, fantastisk følelse. Ja, for du har vel følt deg elsket før av foreldrene dine og sånne ting, men hva var dette her, liksom? Jeg vet ikke, jeg tror ikke det er mulig å forklare det. Nei. Det var noe helt annet som jeg aldri har opplevd. Kaller det dypere kjærlighet, eller? Ja, dypere kjærlighet enn det man kanskje opplever av foreldre eller kjæresten sin eller venner. Men at dette var liksom next level, altså. Det var en brutal kjærlighet. Det var wow! Ja. Men der også så følte jeg, jeg følte Gud sa Benjamin, du er fri fra depresjon nå. Og jeg tenkte, fantastisk. Nå kan jeg begynne å leve livet. Men også, jeg hadde jo fortsatt mørke tanker og tunge dager. Og ville ikke bli sett blant folk eller være ute. Jeg ville bare låse meg selv inn på rommet. Selv under DTS-en. Men jeg måtte tro på det da. Tro at jeg var fri. Men det var ikke mulig. Jeg klarte ikke etter hvert. Det var liksom... Det kom tilbake, følte du igjen? Hele tiden. Og Gud, snakket du egentlig til meg? Var det din stemme? Jeg trodde jeg kunne høre din stemme, Gud. Nei, men så det tok lengre tid, på en måte? Ja, det tok lang tid. Ja, for du følte du var fri, men så, det var ikke fri, eller det var på en måte en reise, kanskje, men det catcha du, eller vanskelig å si, kanskje? Det er akkurat det var en reise, og den reisen begynte, tror jeg, den kvelden Gud sa, nå er du fri. Fordi da tok jeg tak i det også. Jeg ble anbefalt om å søke psykolog. Jeg tenkte sånn, what? Psykolog? Aldri i livet.
Da er man fillen hjerneskade hvis man gjør det, tenkte jeg. Da sliter man. Da er du gæren, liksom. Ja, da må da, du... da kan du like så godt bli innlagt, tenkte jeg. Ja. Ja. Så da bare Faktisk. ringte du og innla deg, eller? Ja, jeg la meg inn. Rett inn på Sanderud. Ja. Men jeg tenkte ok, det skader ikke. Det var en vis mann som sa hvis du brekker beinet ditt, så drar du til legen. Og det er ikke noe problem. Så jeg tenkte greit. Den er faktisk god, da. Ja, Den er faktisk sånn, ja. jeg bare tenkte ok, kanskje det er greit. Så gjør jeg det, og har hatt flere samtaler med en psykolog, og bare tenkt wow. Jeg kan tenke alle burde gjøre det, selv om man sliter eller ikke. Ha noen å kunne snakke med, som du ikke kjenner. Og som det er blitt mye lettere å snakke med en annen person, og stille gode spørsmål, ting man aldri har tenkt på før. Og så finner man ut av det. Og jeg tror oppriktig at Gud kan også helbrede en med en gang. Men jeg tror også at Gud har skapt mennesker til å være med på en helbredende reise. Og at man må snakke om ting også. Og få fram det ekte. Ja, for vi ser jo det igjen og igjen, den reisen med liksom fellesskap, folk